Historiefilosofi på VG2. Vi tar med sin forelesning om helse i middelalderen for uke 48 og 49. Vi skal bruke litt tid til å snakke om helse i middelalderen, nettopp fordi vi skal studere institusjonene i middelalderen, og ikke bare de politiske utviklingene, og ikke bare de ideene som ligger bak ting. Og jeg kommer til å argumentere for at vi går fra en litt mer privat oppfatning av helsevesenet til en mye mer offentlig og institusjonsbasert fenomen. Men vi må nesten begynne et sted, og da når vi snakker om middelalderen, så begynner vi i antikken og tar oss frem til renessansen. Så hvis vi først skal begynne med antikken, så begynner vi med Galenos. Galenos var en gresk tenker som jobbet med medisinsk forskning. Han levde fra 129 til 216, så like før nyplatonismen slå til, og den romerske imperiet har virkelig blitt til et imperie, så vi er der. Han studerte og jobbet i, begynte sitt liv i Tyrkia, studerte i Alexandria og jobbet litt i Roma, og reiste en del rundt i Middelhavet. I en periode så jobbet han for Marcus Aurelius, i tillegg til hans etterkommere. Galenos hadde en enorm innflytelse på medisinsk forskning i Europa, og ikke minst fordi han siktet veldig på anatomi. Når andre har siktet veldig på behandling og på omsorg, så er Galenos interessert i hva som foregår inni kroppen. Det er de to tingene som du bør huske om Galenos. Det ene er at han har studert anatomi, den andre er at han ikke studerte menneskelig anatomi, fordi det var veldig fifi i antikken å behandle lik som om de var forskningsstoff. I tillegg så kan vi godt si at han videreførte en del av idealene og en del av tankemønstrene fra antikken. De viktige byggesteinene vi snakker om i antikken får vi til og med fra før Sokrates sin tid, og det er elementene, som dere husker er de fire elementene i gresk tankeganger: ild, luft, vann og jord. Og den tankegangen beholder vi gjennom stort sett hele middelalderen. For Galenos så kan vi da karakterisere kroppen, og her er han veldig i linje med medisinsk forskning fra før, og ikke minst Hippokrates, som levde i det andre århundret før Kristus, tror jeg, som på en måte betegnet all sykdom som problemet er at du er for varm, eller du er for kald, du er for fuktig, eller du er for tørr. Hvis du har for mye ild, du har for mye luft, eller du har for mye vann, eller du har for mye jord i kroppen. Og da hører vi gjenklang fra Platons ideal om at kropper, eller mennesker, eller by, skal være balanserte for å være sunne. Galenos utviklet dette og med både elementer og karakteristikker til væskene i kroppen, og da har han en firedeling av væskene som går på, den ene er slim, den andre er selvfølgelig blod, og så har vi gul og sort galle. Og den der væskelære om kroppen, den har vi gjennomgående frem til moderne vitenskap. Og han identifiserte at blodet var i årene, fordi inntil Galenos så er det de aller fleste trodde at det var luft i årene. Vi ser at det er disse her empiriske utviklingene i Galenos sitt system. Han også identifiserte organene, og selv om hittil så hadde det alltid vært snakk om balanse, så kan
så kan vi også betegne organene som syke i Galenos sitt system. System for at det, vi har et, en kropp som for kald eller varm og så videre, så kunne vi også ha en for kald eller for varm lever. Og selv om det ikke virker særlig sannsynlig i dagens oppfatning, så det et skritt i riktig retning at vi ikke bare behandler hele kroppen, men at det en det sykdom som koblet til et, en medisinsk enhet, en anatomisk enhet. Legg merke til forresten at de viktigste organene til Galenos tilsvarer Platons system. Han tenker på tre system i kroppen, og det hjernen som har med nervene å gjøre, og dermed også tankene. Hjertet som har med pulsårene å gjøre, og dermed også energi. Og så den tredje gang lever som har med åra å gjøre, og dermed også mat. Akkurat sånn som for Platon så har vi fornuft, og på en måte mote, eller aggresjon, og så tredje så har vi sult og begjær. Så har også Galenos hjern, hjerte og lever. Så Galenos sine behandlinger går på å lese symptomene i en kropp og gi diet. Det et internt system. Det kropper som sådan som syke, og det på en måte et lukket system. Din kropp syk. Det har ikke noe med utenom kroppslige ting. Det har bare med den interne fordelingen innenfor kroppen. Med andre ord så han ikke særlig opptatt av eksterne påvirkningsfaktorer som smitte og andre typer basiller og bakterier som vi tenker på den dagen i dag. Vi kan, selv om Galenos sin innflytelse strekker gjennom middelalderen og uten andre sider fram til 1700-tallet, så, så har vi en utvikling i middelalderen ved den arabiske tenkeren Avicenna, eller Ibn Sina, som vi nevnte i forrige uke med den arabiske oversettelsesbevegelsen. Avicenna, jeg skal gi ham hans vestlige navn i denne forelesningen. Han levde fra 980 til 1037 i Iran, akkurat mot slutten av den store arabiske vekkelsesbevegelsen, kan vi si, eller den arabiske opplysningen i 900-tallet, 800-tallet og 900-tallet. Avicenna hadde dermed tilgang til de aller beste kildene, de aller beste tekstene som oversettelsesbevegelsen hadde produsert. Og Avicenna er også en av de viktige kildene som ble sendt videre til den vestlige middelalderen. Og etter hvert som skolebevegelsen slår til i 1100-tallet, 1200-tallet, og man utdanner, først og fremst utdanner man selvfølgelig lærere og leger i de første universitetene. Og da leser man Avicenna for å utdanne de første legene. Avicenna en interessant skikkelse på utrolig mange måter, og vi bør egentlig vie mye mer tid til hans tankegang. Avicenna begynte med medisin. Apropos det, husk at Augustin begynte med retorikk og gikk videre til filosofi. For Avicenna så begynte han med medisin og gikk videre til filosofi. For Avicenna så visste akkurat det vi alle vet. Medisin kjempeenkelt. Det først filosofi som et vanskelig fag. Så han begynte med medisin. Han skrev medisinsk forskning, og han samlet, så det kanskje hans største dåd i idehistorien, at han samlet enorme mengder med informasjon fra forskning, både fra antikken, men også fra den nyere arabiske forskningen, til en kanon, en regel, altså, det vil si en samling medisinsk forskning. Så akkurat sånn som Galenos måtte studere i ulike steder, og legg merke til at Galenos reiste til Alexandria, som var berømt for sine enorme bibliotek, så måtte Avicenna være i Østen, i Iran, der man hadde god tilgang til tekster. Vi også vet at han
Vi kan se at hans forskningskarriere begynte ved at han som en ydmyk og beskjeden lege kurerte en sultan, en høytstående politisk autoritet, og sultanen da ga ham tilgang til biblioteket hans. Og nettopp ved at han fikk tilgang til biblioteket, og ikke bare at han hadde et stort virke, men at han hadde tilgang til biblioteket, så ble han en stor medisinsk forsker. Det handlet nettopp ikke om bare å ta og gjøre undersøkelser og eksperimenter, sånn som vi ser her i dette bildet. Det handlet også om å lese forgjengerne. Avicenna innførte også utviklinger i faget. Han brukte ulike typer medisin. Han identifiserte diabetes med sukker ved at han oppdaget at urinen til de som led av sykdommen var søt. Ikke spør meg hvordan han fant ut om det. Men hans store funksjon i idehistorie har vært som en innledning til Galenos. Så han bruker veldig mye Galenos, og han er kanskje litt mer tilgjengelig enn Galenos i sin tankegang. Bildet som vi bruker, som jeg brukte her, er et illustrering fra sin store kanon av medisinsk forskning. Og det viser hans behandling av press og trekk, altså man både skjøv ned og man trakk ut bein og ledd som var dårlig formet. Teknikken ble brukt av ham i middelalderen, og den gikk ut av mote, men ble tatt opp igjen så sent som 1896, og har inngått som en mulig trekk i moderne medisin. Nå er jo nok våre nåværende teknikker mye mer avansert, ikke minst ved at man har bedøvelse, men dere vet at ledd trenger ofte fysisk kraft for å rette på, og det var det som Avicenna også fant ut om. Ok, svarte døden, kanskje ikke til å unngå i et kurs om middelalderen. Jeg håper dere har behandlet svarte døden i historien allerede, og dermed kjenner dere til, til utviklingene og til datoene. 1348, hele Europa. Utrolig vanskelig å bedømme og måle tallene om dødelighet, men her virker det som om det var cirka en tredjedel av Europa som døde i løpet av noen få år. Det er vanskelig å undervurdere, det er vanskelig å overvurdere hvilken betydning, hvilke traumer dette må ha vekket blant europeiske befolkningen. Og hvor sterkt den gikk inn i den middelalderske bevisstheten. Vi er kalde historikere, og vi må nesten se på resultatene og se på årsakene. Så de rene fakta er at, og det de ikke visste på dette tidspunktet, er at svartedøden ble transportert ved skip, ved reisende, med rotter, med lopper, som da beit mennesker. Så det er mange forskjellige transportmidler. Det ble en økt grad av transport eller kommunikasjon mellom Europa og den fjerne Østen, og ikke minst Mongolia og Kina i 1300-tallet, nettopp fordi det mongolske imperiet hadde blitt til, den hadde slått ut veldig mange av de andre store imperiene som vi har hatt med å gjøre hittil i kurset, og fikk til et nettverk av forskjellige små riker som var forenet under en delt kultur og en delt alliansenettverk. Så nettopp det systemet som muliggjorde Marco Polo sine reiser i Østen, og som også informerte Europa om andre kulturer i Østen, det tok også tilbake. Marco Polo reiste østover, og svartedøden reiste vestover.
Men innenfor Europa så er transporten like rask, og spesielt langs kystene, og spesielt langs elvene, fordi det er slik man reiser over lange perioder, fordi når du er på vann, så trenger du ikke å tenke så mye på å bære ting. Alle vet om religion og overtroen som man reagerte til svarte døden med. Det er nok en overdrevet historisk fenomen, at man pleier å kalle, snakke om svarte døden og så masse overtro, at man, man brukte bønn og religiøse gjenstander for å kurere seg selv. Europa klarte å reagere rimelig fort med medisinske grep, slik at i 50-tallet og 60-tallet og 70-tallet så begynte man å få en bedre oppfatning av hvordan medisin faktisk fungerer, og det var en enorm optimisme blant medisinske forskere som hevdet at nå som de har lært seg å bekjempe mye mer alvorlige tilstand enn sine forgjengere, så har de forbigått alt som skjedde i antikken. De oppfattet sine egne reaksjoner som kjempevitenskapelige. Og det var det til en stor grad, fordi det vi får med i middelalderen er en økning av institusjoner, sykehusene. Og det er nettopp som dette som var en type svar til svartedøden. Vi finner faktisk sykehuslignende institusjoner helt fra antikken, men så er det i middelalderen, og særlig tidlig middelalderen, at de blomstrer i en form som vi ville kjenne igjen kanskje som sykehus. De var med en gang koblet til klosterbevegelsen, og særlig benediktinerne, som behandlet pasientene sine med omsorg i tillegg til medisinsk forskning. Før middelalderen så var de heller en militær enhet egentlig. Det var ikke særlig mange sykehus som hadde omsorg. Etter hvert som skolevirksomhet utvikler seg i 1100-tallet, 1200-tallet, så blir det steder å lære opp nye leger, og allerede i 900-tallet var de steder for medisinsk forskning, og da som sagt særlig i Østen og den arabiske opplysningen. Akkurat slik som velmenende rike mennesker i middelalderen betaler for professorat og gir sitt navn til et professorat, og i Europa så er det fortsatt folk som har navn knyttet til professorat. Så er det også folk i middelalderen, gjerne konger og adelsfolk, som betaler for senger på sykehus. Med svartedøden så blir fokuset vridd mye mer mot smitte, og vi får både byplanlegging og sykehus som får en karanterende funksjon. Hold de syke bort fra de friske. Spesielt steder for de spedalske blir utspredt i middelalderen, og resultatet er dramatisk. Når svartedøden slår til i 1348, så er det nesten ingen spedalske igjen i Europa, selv om sykehus og sykehussenger blir på en måte grunnlagt i århundrene før det, helt frem til den blir på en måte avskaffet. Og det er jo en fristende historisk hypotese at svartedøden skyver medisinsk forskning mot en mer sosial teori basert på smitte, basiller og bakterier. I virkeligheten er det institusjonen og folks frykt som har effekten, og det er nesten bare en tilfeldig resultat av dette, fordi som sagt, medisinsk forskning på den tiden var ikke særlig fokusert på smitte. Men teorien kommer da etter virkeligheten, og med den medisinske teorien om smitte, så får vi en såpass kraftig kulturell ressurs og en såpass enorm idehistorisk utvikling at denne karantenefunksjonen fortsetter lenge etter at for eksempel spedalskhet blir et problem, og lenge etter at svartedøden er et betydelig problem i europeisk samfunnsmedisin. Etter hvert i tidlig modernitet så fylles disse karanteneinstitusjonene igjen, men ikke med pasienter med en smittsom sykdom, men med folk som ikke bidrar til samfunnet, med de fattige og de sinnssyke.